Kom igjen, da. Svein, kom og slå. Skikkelig sprengt på meg. Nå har du noe blått, noe nytt, noe gammelt og noe lånt. Du, kjære deg, ikke noe grin nå, da. Er vi klare? Ja, vi er klare. Så spør jeg deg, Mimi Krokstad, vil du ha Georg Anker Hansen som står ved din side til din ekte mann? Ja. Vil du elske og ære ham og bli trofast hos ham i gode og onde dager inntil døden skiller dere? Ja. Så gi hverandre hånden på det. For Guds ansikt og i disse vitners nærvær har dere lovet at dere vil leve sammen i ekteskap og gi hverandre hånden på det. Jeg erklærer derfor dere som rette ektefolk. Pappa hele tiden elsker henne på si. Men nå har han gått hele veien. Skål, pappa, for en liten hore til brud. Nei, kom igjen. Nei. Oi, skal vi sange? Men Georg er lykkelig, dere, og det er jo det viktigste, at Georg er lykkelig. Skål, pappa! Ja, en frittalende datter har jeg i hvert fall alltid hatt. Tok du den nær av det med juni i sted?
Mm. Litt grums er det i alle familier. Hva er det nå? Nå er det to av dem. En som har lyst til å tenke på i dag, så er det det. Ja, jeg også. Nå har vi ikke bare stikket av, da. Jo, det gjør reisen på forskudd. Nå med en gang, hva? Alt du behøver å gjøre er å smile til gjesten en time til.